Halla igjen, kjekt å se dere. Jeg på jobb igjen, jeg. Som vanlig. I dag kjører jeg en trolleybuss. Jeg vet ikke om dere vet hva det er, men jeg skal vise dere. Det er en, den her heter Solaris bussen, og er en elbuss som er koblet til strømledninger opp i luften, akkurat som et tog, på en måte. Og ja, det er litt sånn artig. Det er LED-buss i tillegg, så det er litt sånn, det er utfordrende å kjøre. Jeg synes det er veldig, veldig gøy egentlig, fordi at det er, du må følge med om du detter av strømnettet, du må følge med altså påhenget på bussen. Og ja, det er litt sånn, det er noe annet enn å bare kjøre en vanlig 12 meter buss. Denne her er jo 18 meter lang, og har en slags tilhenger da, om du kan kalle det det. Og det er, ja, om de detter av så lett, disse her pantografen, altså disse som går opp i strømledningen, gjør jo egentlig ikke det. Det er bare hvis du tar veldig krappe svinger, og kanskje tar de litt fort, så kan det hende at de detter av. Men ellers så skal det mye til for de detter av, selvfølgelig. Men det er greit å følge med på. I tillegg så er det sånne punkter på linjen. Jeg tror det er 6 punkter på den linjen her i hvert fall, der det er sånne strømløse små punkter. De er sånn 40 cm lange cirka, og det er fordi at det skal splitte opp i tilfelle de må gjøre service på et eller annet eller noe sånt, så splitter de opp linjen. Og da er det viktig at du ikke holder inne gassen når du kjører over det strømløse punktet, for da kan du ødelegge det som er oppi der. Så det er liksom greit å følge med på det også. Så det er litt sånn, det er litt ekstra utfordring å kjøre en trolleybuss, og jeg synes bare det er kjempegøy. Så jeg er veldig glad når jeg får kjøre disse bussene her. Ellers har vi ikke LED-busser på vår avdeling nå. Det er kun disse her som er LED-buss i tillegg. Så, og som dere kanskje vet, så er jeg veldig glad i å kjøre LED-buss. Av en eller annen grunn. Jeg bare synes det er gøy. Så la oss ta en liten kikk på bussen da. Det er søndag i dag, og jeg skal jobbe til klokken 6, så det er ikke så gale, det er ikke sånn veldig sent egentlig. Og brått så ble det så hvitt ute. Herregud. Det er litt sånn her freaky, når du har 72 passasjerer og skal ned en sånn bakke, og så er det snø i veien. Det blir så glatt, bare det lille her liksom. Det er så sinnssykt glatt. Jeg håper det går bra resten av turen. Det som er litt dumt er jo det at jeg får ikke filmet så mye til dere dessverre, fordi at det er, jeg kan liksom ikke filme mens jeg er i rute, sant? Selv om det er bare ut gjennom vinduet, fordi at ja, bare generelle personvern og sånne ting, det filmer du ut av frontruten, så vil du se de som står på busstoppet og så videre og så videre. Så det er bedre å bare la være med det. Og i dag så har jeg ingen tomkjøring heller, så jeg får ikke filmet så mye når jeg kjører, dessverre. Ja, da satte jeg meg fast da. herregud. Jeg stoppet her på Haukeland sykehus. Og så, det er jo litt, det er litt bakke her på busstoppet. Men det er ikke sånn kjempebratt. Men
Så jeg kjørte ganske langt frem, for å være sikker på at jeg ikke sto i så bratt bakke. Og så når jeg skulle kjøre igjen, så bare, nei. Han vil ikke. Han vil ikke fremover. Han sklir bare bakover når jeg trykker på gasspedalen. Så det er jo jævla kjedelig da. Åh. Nå står jeg her med nødblinken på. Det er mye bakker her i Bergen, så det er mange potensielle steder å sette seg fast. Men det er litt rart. Gutter her, de kommer seg av gårde. Jeg skjønner. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Ny dag, nye muligheter. Etter gårsdagens fadeser, sitter fast i en slakk oppoverbakke og alt mulig fancy saker, så er det på tide å ete litt frokost. Jeg har jo begynt på heavy low carb diet, så vi skal mekke litt eggpannekake, kan du kalle det. Bretteomelett. Det var litt vittig navn, egentlig. Bretteomelett. Da sitter jeg her og holder på med litt sånn dronerelatert arbeid. Jeg har jo lyst til å bruke dronen min i videoer og sånne ting. Og etter 1. januar så måtte du på en måte ha en spesiell godkjenning inne på luftfartstilsynet, og så videre, og så videre. Min drone, min bitte lille drone, er jo en 249 grams drone, men det er kamera på den, så jeg er nødt til å registrere meg selv om, og jeg må også ha en forsikring på den, som er en slags ansvarsforsikring da, sånn at hvis dronen plutselig blir ødelagt i luften og faller og for eksempel treffer noen eller noe som da blir ødelagt eller skadet, så på en måte blir jo jeg da ansvarlig for det. Så derfor må jeg ha en ansvarsforsikring i tilfelle det blir store erstatningskrav. Det er liksom, dette er sånn teite EU-regler. Altså, jeg vet ikke hvor mye skade en 249 grams drone kan gjøre. Ja, med mindre det flyr veldig høyt og faller ned selvfølgelig, men uansett, jeg har fikset det. Det koster meg under 200 kroner i året. I året. Under 200 kroner i året for den forsikringen. Så det er jo ingenting. Altså det er under 20 kroner i måneden liksom. Så det går fint. Ellers så har jeg egentlig ikke krav med den dronen som jeg har. Ikke noe krav til kurs eller eksamen. Men jeg tar den A1, A3 kurseeksamene, for da kan jeg kjøre en litt større drone også, hvis jeg vil, under det samme opplegget jeg har. Så det blir veldig greit. Da kan jeg kjøre drone igjen i 2021. Deilig. Det er litt kult. Det er liksom det var liksom kjipt. Vi kjøpte den dronen i sommer liksom, og hvis vi plutselig nå ikke skulle få lov å kjøre den, så hadde jo det vært møkk. Så jeg tenkte vi måtte jo stikke ut og kjøre litt drone etterpå. Det er enormt fint vær ute, så det blir jæklig tøft med all den fine snøen som er ute. Da er vi gått ned i skogen litt grann. Se hvor fint det er rundt her. Det er helt sikk. Så jeg lurer på om jeg skulle pelme opp dronen min litt her. Og så se om det blir bra. Jeg har jo kjørt drone
her før, så, men da var ikke det snø. Så jeg håper dere enjoyer det. Kjøring. Det var alt for kaldt ut her. Vi går inn. Yes, til sist i dag så vil jeg vise dere to ting. Og det er det at setupet mitt er blitt litt annerledes. Jeg har da fått, jeg har snudd litt på meg, så jeg har da lys fra et vindu der. Det er jo kjempegeit. Og så har jeg da bokhyll bak. Og så har jeg da gjort litt om på PC-en. Og det er det at jeg har to arbeidsskjermer, og så har jeg en sånn ekstra skjerm. Og den har jeg da snudd på siden. Det var litt gøy egentlig. Det ser sånn ut. Det var egentlig ganske greit. Den skjermen der bruker jeg for det meste bare når jeg skal finne frem filer og sånn, når jeg skal redigere og så videre. Og så er det greit å ha den stående, da kan du faktisk ha to vinduer av et eller annet oppe samtidig. Så det er litt sånn gøy. Så det, jeg testet det, jeg synes det var litt kult. Jeg lærte det egentlig av Joakim Ottersen. Jeg så at han hadde det sånn, så tenkte jeg sånn, det der må jeg prøve. Altså. Og så tenkte jeg at det er så jækla nice ut. For det er det som er da, at jeg har jo dette her lydkortet mitt. Det her. Og mikken. Sånn at når jeg spiller inn Motorpodden, hvis dere ikke har fått med dere det, så har jeg en podcast som heter Motorpodden. Og da bruker jeg mikken og så videre, også når jeg streamer da. Så det er litt greit å ha litt greit tilgang til det lydkortet. For før hadde jeg liksom bare logget innunder skjermene, og da hadde det vært litt sånn slitsomt å ha med å gjøre. Og så, apropos Joakim Ottersen. Jeg har fått et brev her. Et brev. Der det står. På baksiden av brevet. Først står det navn og adresse. Og så står det på baksiden. Står det. Hemmelig brev. Åpne opp på video eller stream Otters. Så da får vi se da. Hva er det som er inni det brevet? Oi, oi. Ja, nå må jeg gjøre dette med en hånd. Det var jo veldig fancy. Er det penger? En gigantisk Ottersen-sticker! Yay! Er det noe annet inni? Og en par bittesmå Ottersen-stickers! Yay! Jeg tror du kan... apropos det, jeg tror du kan gå på, hva var det for noe da? Jeg setter en link
i videoen her, til hvor du kan kjøpe sånne stickers til Ottersen for å støtte han. Og ja, tusen takk Joakim for kule, svære stickers. Nå må jeg bare prøve å finne ut hvor jeg skal ha de da. Jeg kan putte den ene på hjertet i hvert fall, for der er jo blitt sånn greie. Det er blitt en sånn greie med hjertet. Nå datte jeg en klistermerke ned, det var jo flott. Jeg har jo faktisk et av de gamle klistermerkene hans der, så det, jeg må jo ta, legge det over. Egentlig har jeg litt lyst på en sånn stickers plate, eller veggen, sånn, så jeg kan henge på veggen. Det hadde vært litt kult, sånn som for eksempel den platen her. Altså, ikke den der, for den kan jeg skrive på sånn, men en annen plate, så jeg kan liksom bare fylle med stickers. Det hadde vært litt kult, faktisk. Det skulle jeg hatt. Mm. Uansett, tusen takk for at dere så på vloggen i dag. Håper dere likte det. Det blir en ny vlogg veldig, veldig snart. Vi trenger nye hjul til Passaten. Det har litt med godkjenning å gjøre. Og selvfølgelig med tanke på det utseende jeg har lyst til at vi skal ha på Passaten etter hvert. Så der er bestilt hjul. De får jeg neste gang. Og så tenkte jeg også at vi skulle prøve å se om vi klarte å få Mustangen ut på snøen. Jeg håper det, vi får se. Og litt sånn andre greier. Så følg med videre på kanalen, og da tenker jeg at da er det litt lurt å bare abonnere og trykke på denne abonneringsknappen. Den er et eller annet sted her. Og gjerne på denne der bjellen også, hvis du har lyst til å få vite med en gang når du får video for, når du får en video inn på YouTuben fra meg. Så det hadde jo vært superkult. Og så husk også å like videoen og kommentere noe. Det hjelper veldig for algoritmen til YouTube. At man kommenterer og liker. Husk å være snill med jentene. Nå klarer jeg ikke å holde kamera lenger, for det er så tungt. Ha det bra! Ha det!